Ja, du ser riktig. Det et ordentlig overgangsfelt for fotgjengere. Og det et ordentlig skilt. Men figuren oppfordrer til litt sprell. Ja, men må alt ha en dyp mening, altså. Det jo hverdagshumor, ja. Kan man kalle det det. Vi vil leke. Og påfunnet i den lille grensebygda Ørje får folk til å le, til og med bilistene. Helt fantastisk! Har du sett skiltet? Nei. Ja, det jo helt konge. Helt fantastisk. Hei, hei, Østfold. Yes! Men alt ikke bare bra, for moroskiltet strider mot veitrafikkloven. Ordføreren derimot med på moroa. Det klart at man skal jo høre på dem også, men akkurat i dette sånn type ting, synes jeg at det må vi få lov til. Vi må få lov til litt. Det kan ikke bare være A4. Ikke sant?